Herre, er det ikke likt, og er det ikke like lett? For eksempel, Miranda er en panda. Hun er kvite, hun er svarte, hun er aldri midt imellom. Hun er temmelig aparte. Vær så god. Miranda for månen, hun krater gjennom hjernen, hun skubb seg selv av gården, og hun seit i mellom stjernen, hun godt seg vill i verden, hun blodige antenner, og i byen hun besøker, det der ingen rom for henne. Thank you.